Du som virkelig betyr noe i vår deilige land, er velkommen i det gode selskap. Kun den ypperste elite og dannede stand er velkommen i det gode selskap. Her er mangt å lære, her er makt og ære. Ordinære er det ytterst få av her i det gode selskap. God morgen. Hold kjeft, jeg har ikke anledning til å prate med dere. Du som sitter her og leser om fanden selv har kanskje en idé om hvor han befinner seg. Fanden står i alt som minner. Fanden står i alle kvinner. Det skrev jo Ibsen det, men det er noe lenge siden. Hvem er det som spør? Hans advokat, den beste for de verste. Jeg søker Saddam. Skal du forsvare Saddam? Det er korrekt oppfattet. Så flott. Du er som sendt fra himmelen. En melodi skal være som i fyllefest. Om morgenen når du våkner skal du høres den best. Den hakke Mozarts fine stille og skjerte. Nem, nemmel Gud, nem. Her, Bjørn, jenta, men nei, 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 hva er det som har skjedd her da? Har du fått elektrisk sjokk? Og så nå da, med de høye strømprisene. Nei, nei, nei. Hvor er jeg? Jeg havner på en annen klode. Nei, du er her på Losby, deilig og godt styr. Nei, ja, selv om du oppfører deg som du er på en annen planet av og til. Men det. Jeg husker at det var noen som sång. Så går meg rundt om en einebærbusk. Busk, einebærbusk, busk, einebærbusk, busk. Jeg var sikker på at han var denne Bartesam fra reisesjekken. Nei, det er herr Hussein i sin egen høye person. Og han har takket ja til å være med i filmen om Ari. Ari the movie. Da vil jeg understreke at alle forhandlinger går gjennom meg. Altså, tror du ikke det er for deg? Nei, nei, men lus! Gud, hvor jeg blomster fin, og jeg trenger han som vil. Se, Kjellinga, her kommer jeg med Tennis from Heaven. Det er litt bra. Nei, men Kjell Inge Røkk, hva gjør du her i dag da? Jeg trodde ikke du kom før i morgen på etikettekurset. God morgen, Venke. Jeg tenkte det var best å få med meg dette smilekurset i dag. Ja, men et smil eller to, det kan i grunnen aldri skade det. Men. Nei, og som næringslivsleder har jeg skjønt at hvis jeg greier å presentere dårlige regnskapstall med et smil, er det mye lettere å holde oppe både optimismen og aksjekursene. Ja, men det er jo så sant, så sant, så sant. Jeg bare burner opp på rommet ditt med kofferen, ikke sant? Jeg er lite hypp på å pakke ut den. Oi, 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 Herman, jeg registrerer en unormalt kraftig puls her. Ja, hjertet mitt pumpa for en ære. Og da er det fare for at du ikke er helt god her oppe i hodet, heller. Nei, du dropper kurset i dag, og så holder du sengen alene. Og så tar du to av disse. Kom opp! Men kjærligheten da, Kjell Inge, hvordan er det med den? Er det noen nye damer på gang? Hva? Ja, du kan jo gjøre som Rimihagen og gifte deg til penger. Ja, du som du må selge båten din, mener jeg. Nei, men er det ikke min kjære sambygding? Hvordan går det, Kjell Inge? Hei, Kjell Magne. Det er jo visse problemer, men godt du er her, for jeg må snakke med deg om Molde. Jeg er ikke byen, men den aller viktigste fotballklubben. Nei, vet dere hva, det der fotballpreket, det kan dere ha sammen, altså, det orker ikke. Molde sliter jo stort, både sportslig og økonomisk, og jeg kan ikke ta ansvaret lenger. Du må hjelpe meg, Kjell Magne. Hallo du, er du klar over hva du utsetter verdens befolkning for med dette her? Du burde jo vært anmeldt. Det har ikke vært glad at for folk i verden du hadde fått råd, din uforblåste bygdetulling. Og denne sausen her da? Denne sausen her? Den er jo helt forferdelig. Denne sausen her fikk jeg førsteprisen for på kokke-VM i Øfnafjordur. Det hjelper veldig lite, Brimi. Jeg har reddet verdens befolkning en gang, men man kan ikke forvente at jeg stadig skal være standby. Men hvordan kan jeg hjelpe deg, Kjell Inge? Norsk fotball trenger deg, Kjell Magne. Før vi ender opp med kun én fotballklubb i landet, nemlig Rosenborg. Ja, det er jeg enig i. Vi må bli kvitt den helvete Strøndersodden.
Det eneste som kan hindre det er at staten overtar. Tiden er inne til å deprivatisere fotballen. At det offentlige overtar fotballen? At staten, altså evig sjefen... Du må opprette et eget selskap. Statsball. Da blir jeg fotballpresident. Du kan gå og kjøpe spillere og selge så mye du vil. Og kan gå på fotballkamper og motta folkets hyllest. Så mye du vil, orker Kjell Magne. Om jeg bare var imam i Iran. Imam i Iran? Hvorfor det? Jeg mener der hvor det er prestene som styrer. Der er det dem som bestemmer alt, ikke sant? Jeg må ha støtte i Stortinget. Og det får du ikke? Det finnes en løsning. Karl Ivar. Han har mer tru på staten nå enn selveste Stalin. Som regissør for filmen så vil jeg selvsagt prioritere herr Husseins fintfølende side. Jeg ser ørken, jeg ser gråt, jeg ser enda mer ørken og enda mer gråt. Jeg tror det er utrolig viktig at jeg også gråter litt, Liv. Ja, vi må prioritere gråten. Og action, vi må ha action. Men det er synd, action, det er jo mye dyrere å produsere enn gråt. Heisa, Kjell Inge, hyggelig. Ja, hvordan går det? Kan ikke annet enn å klage. Morsa, du må hilse på mine venner. Og dette svineriet her, det er jo dobbelt skadelig. Ikke nok med at det er kjøtt, det er jo røkt også. Du, dette er ekte råvare fra naturens kjøkken, ikke da? Det driter jeg en lang marsjiver i med. Unnskyld meg, men hørte jeg en liten uoverensstemmelse? Uoverensstemmelse? Her sulte halve kloden, og det er denne gastronomien Stalin bruker maten til. Det er jo tett og sluk. Vi skal oa hele natten, oa hele natten, oa hele natten. Men, Alex... Sitter du her og henger med nebbet? Det er litt døft her nå. Det er ingen spreke damer. Bortsett fra deg, da. Du da, flørten. Ja, du savner kanskje Kristin? Ja, det var jo tydelig at du og fru Devold fant tonen sammen. Kristin er bare så digg. Jeg er litt hipp at hun kommer tilbake. Vet du, Alex, da synes jeg kanskje du skal ringe henne igjen. Du kan jo for eksempel si at Saddam er her. Da tenker jeg hun får stumpen i gir, jeg. Biskop Rose, det med ljuge, ikke sant? Det er dårlig. Nei, Alex, husk. Størst av alt er kjærligheten. Det er så bra å si. Du er litt kul. Ja, eller kanskje bare er sånn som deg, som liker litt rå action. Wow! Vi skal oa hele natten. Bra. Hør, Kristin, da. Det er elskebassen som ringer inn. Vi seiler jorden rundt i din yacht. Ok, jeg skal støtte filmen på en betingelse. At det skjer for å være med. Skjer? Good old fucking skjer! Jeg elsker damer med masse hår. Masse hår og masse sminke. Så gjerne et helt kosmetikkimperium. Vet dere, skjer hun leste med meg da jeg var helt bortreist over der. Hun vil jo være perfekt i rollen som... Så Märta, jeg ringer henne nå. Ja. Er du fornøyd nå? Hold kjeft, og jeg spør. Han Arja svek om mamma, da hun skulle bringe ljus i sjela hans. Det gjør så vondt i hjertet. Sippeguri! Unnskyld meg, men jeg hørte en liten uorenstemmelse. Hello! This is your great dear friend, Mrs. Life Woolman speaking. Yes? I am speaking English now. I am Saddam. Hva? Yes. I am the real Saddam Hussein. The Americans took my twin brother. Poor bastard. If you help me, I will help you. Oil, you know? Okay.
let's talk after the smiling course. Of course. Hallo! Cher kommer for å ta en prat med oss. Ja, har hele kloden faktisk blitt lurt av en fucking twin brother. Det blåser jeg forløpig en lang marsj i. For nå skal det gode selskap på smilekurs, ledet av TV2s populære gromgutt og smørbok Arne Hjeltnes. Smil til været, og været smiler tilbake. Da får du både sukkertøy og kake. Og du, Gro, du som værets tidligere helsesjef, du kan vel si deg enig i dette? Ja, nå likte jo ikke jeg dette med kake, men ellers så har du helt rett, Arne. Ja, og hadde det ikke vært for mitt vinnende og smilende vesen, så hadde jo ikke jeg klart å forby alt det som nå er forbudt. Nei, der kan du se. Og nå skal vi få smil fra vår store oppdager, Thor Heyerdahl. After I left Chartorstad Island, I came to Boots and Bad Day Island i Ostindia. Der lived the infants bare on cheese. So when they were hungry, they said cheese. Det gjorde at they smiled very often and made this a very good place to be. Ja, da vet vi da. Det å skape en koselig atmosfære er utrolig viktig. Så nå skal det gå i sammen to og to, Karl Ivar, Kjell Magne og Kjell Inge og Gro. Og så skal de prøve å føre en samtale med hverandre som må gå føre seg i en koselig tone. Er de klare? Og vær så god. Karl Ivar, det er så koselig å se deg her. Veldig hyggelig å være her sammen med selveste statsministeren. Og Karl Ivar, det er jo så koselig at du mener at staten skal ta over mer og mer. Jeg tenker på sykehusene, skolene, og fotballen sliter jo veldig for tida. Vil det ikke være en tanke å opprette et Statsball? Jo, staten bør absolutt ta ansvar i en slik viktig oppgave. Og du ville selvsagt ikke ha noe imot at jeg blir fotballpresident? Ikke så lenge det er koselig og i orden for deg at jeg blir stortingspresident. Nei, det er ingenting som vil være koseligere enn det, Karl Ivar. Nei, det er sant. Du er koselig og... Hva sa du? Nei, det er du som er koselig. Ja, og det å ha 28 dasser på hytta, det må jo være dritkoselig. Ja, du, selv så har jeg og Olav en toseter. Og der koser vi oss nå inne i gamperauva. Her er det litt tett. Ja, han er helsikkes helsediktator-kjæringen som har vært her hatt. Se, rødleggere, han er dårlig drøy på honoraret. Nei, kjenn den skråten her. Det er bare å ta et kronestykke og putte den i sprekken her. Så arbeider den i flere timer. Ja, det kan jeg love deg. Bare ikke stemmen sprekker, så er jeg fornøyd. Ja, situasjonen kan virke håpløs. Men en løsning kan være at du får denne. Ja, men da ble det fred her også, gitt. For deg som driver med politikk, så er det utrolig viktig å smile. Og dette har Karl Ivar et kjempegodt eksempel på. Takk skal du ha, Arne. Og nå skal Karl Ivar lære oss et triks for eksperter, nemlig det kunststykket å riste på hovedet samtidig med at han smiler. Jeg hadde aldri klart dette uten Eli, som meget tidlig forstod viktigheten av å være hoderistende. Her får man da sagt at man er uenig, og at den andre tar feil, uten å ta ordet og avbryte. Hvis du vil være Eli nå, Arne. Ja, da kan jeg være. Det er koselig. Ja. Altså, det mest naturlige er jo å nikke når man smiler. Ja. Så i begynnelsen så måtte Eli vri på mitt hode mens jeg forsøkte å smile. Dette holdt vi på med i en 4-årsperiode, helt til det ble den mest naturlige ting i verden. Men ble du ikke veldig ør og svimmel i hodet av det? Jo, men så kunne jeg jo si de mest utroligste ting de første årene. Men Karl Ivar, når du rister så mye på hodet, hva da med sveisen? Det er her hårlakken kommer inn, Kjell Magne. Jeg hadde aldri klart dette, hadde det ikke vært for Eli og hårspray.
who helped me back, I give you oil contract. I'll come up with a plan how we can rebuild Iraq together. Nei, men gutter, dere må lukke døren, det er jo så kaldt. En herre med bart, men ikke av det lyse og bløte. Den må være stri og svart. Ja, men Helge, jeg ante ikke at du hadde begynt å jobbe for Kjell Inge. Det var galant og fint gjort. Nei, men nå må du lukke døren da, det blir jo så kaldt, du lærer jo ingenting. Han er her for å besøke Liv. Men før Kjell Inge blir oljeskjegg, må han gå i vannet med Arne Hjeltnes, som ville lokke fram flere smil. Ja, var ikke dette en koselig overrasking? Ja, dette passer perfekt for en gammel fisker. Dette virker nesten hyggeligere enn å sitte i presidentskapet. Ja, så koselig, gutter. Ja, som dere ser så får boblene oss til å boble glede. Jeg bobler, du bobler. Og jeg bobler. Oi, sånn. Ja, akkurat. Det er lite døft å jobbe som rørlegger når jeg har blitt World Idol. Se kult, da. Selv om jeg har blitt World Idol, så kan jeg ikke svikte de med tett og vaske og sånt. Å synge, det er jo bare en hobby. Men det er en god hobby for en hobbit. Fingre da, fett i Kjell Magne. Ja, men da går jeg i forveien bort til Rosemari, og så ber du Brimi lage noen deilige kopper te til oss. Ok, det blir koselig. Jeg kommer til kapellet så fort mine ben kan føre meg. Hva skal de to da til Rosemari å gjøre? Skal det gifte seg? Nei, over mitt lik. Hva vil Herborg gjøre nå? Hun vet jo ikke at Liv og Ari bare skal ha en spiritistisk seanse hos Rosemarie. Min venn Thor Heyerdahl og jeg, vi gikk ofte på oppdagelsesferd i det overnaturlige. Kult. Ja, og kult, det er kult. Jeg lovet ham at jeg skulle prøve å oppnå kontakt med ham. Ja, ja, man må holde det man lover. Så lovet han at hvis han gjorde noen nye oppdagelser i det hinsidige, så skulle han kontakte meg. Jøye meg, du har jo visst bedre kontakter enn meg der oppe. Kanskje han kan være med i filmen til Ari. Ja, vi kunne trenge litt science fiction der også. Jeg synes du er så skrekkelig god til å lage te. Ja, men dem som skal te nå, vet du, krever kors i typen. Da livskroften blir jo eldre nå. Er det den som er til Liv? Ja, den er grønn her, at Ulmannsøya skal så mye rart oppi der, at... Men hva er det du har fått i det da, Herborg? Ikke så mye. Foreløpig. Det var koselig på topp i boblene. Ja, det hadde vært koselig. Det var kjempekoselig. Men her er det jo bare plass til fem. Da har vi kommet frem til oppgaven «En skal ut». Da er det vel på tide at du går og tar deg gulrot grå. Hold meg i hendene, Rose. Og så må du lukke øynene. Ja, finner du ikke på noe tull? Nei, dette er ramsalt alvor. Thor! Thor! Hører du noe, Rosemarie? Ikke en dritt. Nå føler jeg en slags varme. Er det? Se en klar?
Hei gutt, jeg har et te for hver en smak her. En blå av det, en gul av til rose, en grønn av tusen som regler sommerfargen i trynet. Det er liv altså, om du ikke har lagt merke til det. Hei boy, la ikke merke til det. Skal vi se, du har husket å ta opp i... Knurre våk rekling, men ja, selvsagt. Ok. Nei, Olav. Nei, jeg kommer ikke hjem ennå. Jeg har det mye koseligere her. Dette var faktisk enda koseligere. Koselig til på Kjell Inge. Kjell Inge er jo kjent for å spre glede til folket. Ser! Oppdagen av her sprer du ljus. Det er koselig. Du gott... Very nice puppies, kjær. Cheers. Dæven, dette det høres ut som Thor med hammer, gutt. Kom inn! Hallo? Er det her du er? Dette er ikke riktig tre til liv. Hva er dette? Hva er... Er det solen, mor? Er du der? Ja, her er jeg, endelig. Hvordan har du det? Jeg er tørst. Og er det ikke noe vann der oppe? Jo da. Men jeg vil ha pils. Har du møtt noen interessante mennesker i din nye tilværelse? Ja, Ari Behn er en spennende og utradisjonell fyr. Ari? Er Ari død? Ari død? Nei, jeg tror ikke det. Det var jo han som bar meg komme hit. Nei! Alt har en ende. Men pølsen har to. Ari! Brev rungene og lystesang. Lystesang. Brev rungene og lystesang. Hvis Ari, i motsetning til pølsa, bare har en ende, vil da Herborg satse på kongen eller på Svenno? Og hva vil Kjell Inge og Kjell Magne satse på? Og hva skjer når Mrs. Devil har tatt for mye sats? Alt dette og mange flere på kanten avsløringer får du i neste episode av Det gode selskap.